hei alle sammen! Hei! Vi er på tur! Da går vi på en liten tur. Håret. Og sjekker om været har gjort noe skade. Ja, dere som faktisk bor her er... tror jeg skjønner hva vi mener. Ja, det var litt mye vind i går. Og mye regn. Ja, så vi tar en liten tur for å se. Og så i tillegg da, så skulle vi fortelle det at... Jeg har fått meg ny kjeledress forresten. Ja, den... Fashion show. Den passet veldig greit. Og min kjeledress har jeg hatt i mange år. Ja. Veldig mange år. Ja. Og så skal vi fortelle det at det nærmer seg advent. Ja, jeg gleder meg! Og da skal, og da skal vi lage veldig mange videoer i løpet av advent, ja. Fordi at vi har både julekalender, og kanskje noen andre ting vi kan gjøre i jula. Ja da. Som å bake. Forskjellig. Og så blir det, men den adventskalenderen, det er jo sånn fra forskerfabrikken, så det blir litt sånn å gjøre litt utforsking og sånne der greier. Forskjellig småtteri. Så da kan vi ta litt video av det. Ja. Det blir spennende. Så dere får følge med. Skal vi si ha det? Ja, det blir en kort video. Ja, vi trenger ikke så lange, det er jo det. Ha det!